Dette er ullbarren. Den er i kurvplantefamilien, og den er spiselig. Dette er en stor og kraftig plante. Den har en opprett og forgrenet stengel. Bladene er eggrunde til trekantet, store, mørkegrønne på oversiden og litt sånn gråaktige på undersiden. Blomstene sitter i halvskjermer og er kulerunde kurver. De har en sånn slags spindelvevaktig struktur som ligger rundt seg. Og når de åpner seg, så dukker det frem mange rørformete, mørkerøde blomster.